Og vi på sted med veldig mye folk, mange interessante mennesker, og nå tenkte jeg å stikke ut for å se om jeg kan finne en som vil drikke kaffe I bobilen her, og ta en prat og være rett og slett dagens kaffegjest. Så følg med, så ser vi om jeg får noen spennende gjester inn her. Mens jeg løper ut, hører vi Casting Crowns Just Be Held. Together, everybody needs you strong. The life hits you out of nowhere and barely leaves you holding on. But when you're tired of fighting, chained by your control, there's freedom in surrender. Lay it down and let it go. So when you're on your knees and answer seems so far away, I'm holding on and just be held. Your world's not falling apart, it's falling into place. I'm on the throne, so I'm holding on and just be held. Just be held. Just be held. Wonder if I love you still. But when your eyes are on the cross, you know I always have and I always will. And not a tear is wasted. In time you'll understand. I'm painting beauty with the ashes. Your life is in my hands. Sing it. So when you're on your knees and answer seems so far away, just be held. Your world's not falling apart, it's falling into place. I'm on the throne, I'm holding on, just be held.
Sommerturnéen vår skal til Det gleder vi oss til Vi kommer inn Og gjennom hele juli på Radio 3 As far as I can I can never see Thank you.
not who it was meant to be. All this pain, all this suffering, there's a better place waiting for me in heaven. Every tear will be wiped away. Thank you.
thing. Thank you.
Jones. Thank you.
her I sommerradion som vi har valgt å kalle for Kaffe I. Og trivelig å prate med noen av de over en kopp kaffe. Drikker du kaffe? Det gjør jeg, så absolutt. Ja. Det det jeg liker. Ja, det veldig jo. Ja. Det var fint. Eneste at jeg... Og sånn likevel da. Ja. Her har du ulve. Og hvor både sus spennende det blir veldig, veldig gøy ja. Så da Sandstad, mange barn, og så har jeg også sunget masse på festivalen. Det har vært den store sesongen for konserter ja. Før. Ja. Ja, og sommer jo også ferietid. Ja. Liker du det? Ja. Det skjer så mye når man først har ferie. Ja, fordi da setter man pris på disse. Så, hva drømmen? Kunne valgt fra øverste hylle? Ja, land. Altså, nå det jo varmt her også. Ja. Det fint. Vi skal sitte her og drømme oss alle hjemme. En sang, og så fortsetter praten med Lisa Børud rett etterpå. Yes. Your love is like a river rushing over me so strong like a mountain Me. So fear won't get the best of me. I have broken down me. It's alright. It's gonna be alright. Your promise is to keep staying. Greater things are on the way. It's alright. Cause I know your love is amazing. Never ending.
just you. Nobody loves me like you loves me. Vi sitter her, Lisa Børud på kaffebesøk I bobilen, så det veldig trivelig. Vi må snakke litt mer. Sommeren nå da, hva står du I om dagen nå? Jeg vi skal ha ferie. Det har vært litt sånn fest. Og hva driver du? Jeg skal jo prøve meg som sanger og danser da. Ja. Det liksom det man gjør etter man ferdig på bål der. Ja, for du ferdig der nå. Ferdig der nå. Ja. Så det bare å håpe det beste. Ja. Det har noen ting planlagt, skal på juleferie. Ja. Vent da. Som veldig, veldig deilig å ha en små fast der. Ja, det jo, må være interessant å si du har planlagt det allerede nå, når det full sommer og... Ja. Der må vi bare... Hva slakk?
vi har fortsatt besøk av Lisa Børbud her i rundt kaffebordet i bobilen, og nå har vi forberedt ti kjappe. Yes. Og det et konsept som vi kommer til å gi alle kaffegjestene våre gjennom sommeren. Ti kjappe spørsmål som man må svare kjapt på, så det kan bli interessant. Jeg kjenner jeg blir litt nervøs her. Det ikke noe jeg redd for. Vi bare starter klar, ferdig, gå. Hva slags musikk hører du på om dagen? Popmusikk. Popmusikk. Hvis du måtte velge chips eller sjokolade? Chips. Hva din favorittfilm? Istid. Istid. Hvis du ikke hadde drevet med det du driver med, hva hadde du drevet med da? Da hadde jeg kanskje vært sosionom eller vernepleier. Hva anser du som din sterkeste side? Oi. At jeg lett å ha med å gjøre. Og din svakeste da? Veldig surrete og vimste. Hvilke tema sitter du og håper at du får når du spiller quiz? Hva hovedstaden i Kina? Har du en hobby eller en særlig interesse? Nei, men jeg liksom... Jeg har fått sykt dilla på et spill på telefonen som heter Block. Så du skal superenkelt. Det bare å passe de her figurene inn sånn at det passer i en annen figur. Superenkelt, ja. Men jeg liker det. Ja. Har du noen guilty pleasure når det kommer til ja, ting du liker og som du synes litt kleint at du liker? Ja, det egentlig litt... Noen synes det kanskje litt men jeg synes det veldig spennende å poppe kviser. Poppe kviser? Ja, men det tror jeg flest som med meg der. Ja, ja, det det helt sikkert. Ja. Du, alle radiolyttere som liker det, de har en venn i Elisabeth. Yes, yes. Siste spørsmål, hvem inspireres du av? Og så tenker vi utenom Jesus. Oi, det veldig mange. Nå må jeg tenke litt her. Det kommer helt altså, an på hva man snakker om. Ja. Men sånn i forhold til musikk og sånt, så er jeg veldig glad i en artist som heter Tori Kelly, som kristen, og som vanvittig rik. Ja. Og veldig tydelig på hun tro. Hun spiller vi stadig vekk her på Radio 316. Yes. Så det en bra, bra valg. Ja. Tusen takk, du gjennom ti kjappe. Ja. Tusen takk for hyggelig kaffekopp og kaffeprat. Ja, takk skal du ha. Så må du ha en fin sommer videre. Tusen takk. There's only so much you can say to what's happening tonight. You can go round and round again, but people, we were meant to play a life that's beautiful. Yeah, we got so much love to give. Don't look to the left or right. You know the future's worth the fight. Don't look to the left or right. Hey, hey. L-O-V-E rolls off the tongue, but sometimes the words just not enough. Gotta dig a little deeper. You gotta love with your life. Like a fire burning strong, till the night is coming gone. There's a hope that lives in you. You gotta love with your life. Like a warrior's fight, lay it on the line. Into a brand new day, the world's up in your face. It's a long whisper, just push them back. You need your space to be who you found me. You got so much more to give. Don't look to the left or right. You know the future's worth the fight. Don't look to the left or right. You gotta love with your life. Like a fire burning strong, till the night is coming. Thank you.
another day to pass, not another moment. I want to live intentionally in light of eternity. I want to love like you loved. I want to love with my life. I was thinking to myself, made a list of all my mistakes. Oh, I wish I could have run to you and tell you all about my heartbreak. And I wondered to myself, wait a minute, am I even on the right path now? Had a couple wins, but I got knocked down. But I know if you were still around, you would say, ooh, sometimes you lose, sometimes you win. Ooh, you gotta get up, up again. Guess not every little thing works out just the way you dream. You could take a couple wrong turns, still end up where you're supposed to be. And even though in a moment I know everything can change, your perfect plans might fall apart, but the simple truth remains. Ooh, sometimes you lose, sometimes you win. Ooh, you gotta get up, up again. Det til Alex og Martine, og jeg leser. Jeg vil gjerne hilse til verdens kuleste og chilleste Alex og Martine. Gratulerer så mye med dagen. Hashtag stay chill, hjerte. Hilsen Sørlendingen. Så da den hilsen gitt til dere, Alex og Martine, dersom dere hører på. Vi skal snart ha en liten reklampause igjen, men frem mot det så hører vi MacBrook med Heart Wide Open, og det kan vi også si at det en låt som går til Alex og Martin. My walls come down. My
Nettverket er et tverrkirkelig arbeid med fokus på å inspirere og oppmuntre kvinner til etterfølgelse av Jesus. Vi har nettverksgrupper i mange fylker i Norge, og vi har arbeid i Sverige, Danmark, Shetland, Island og Grønland. Vårt misjonsengasjement er fokusert rundt blant annet Israel, Mosambik og India. Velkommen til våre konferanser. Mer info på vår nettside kvinnerinettverk.no, Facebook og Instagram. Thank you.
der med When Love Sees You I det klokka nærmer seg kvart på tre denne fredag ettermiddagen. Det 6. juli, det den 187. Dagen I året, og det gjenstår 178 dager før vi går om. Så gratulerer vi så gjerne med dagen. Det jo feire dobbelt. Hvis det på lufta I tillegg, da det jo virkelig god timing. Vi kan også ta med noen andre ja, morsomme faktaopplysninger om den dagen I forhold til til bursdager. Det jo mange som har bursdag hver eneste dag. Og vi kan nevne to som har fødselsdag I dag, og det blant annet Sylvester Stallone, den amerikanske skuespilleren som kjent blant annet for filmer som Rocky og Rambo. Og vi har også George W. Bush, en tidligere amerikansk president, som ble født denne dagen, faktisk på samme dag som Sylvester Stallone, begge I 1946. Nå skal vi høre litt mer musikk. Dette Holy Star, God Is. When all you see is here and now, when everything is crumbling, falling to the ground, this is just a moment. This is not forever. I know it seems impossible when all your hope is gone. But God is, God is greater than the fear you're facing, greater than the storm that's raging. God is. That we all have to taste. But don't you dare let go now. Don't let the candle blow out. His love is strong, so just hold on. Cause he is with you through it all. God is greater than the fear you're facing. So cry out his name.
cannot see will because this broken road appears your will for me. Som du til tider befinner deg I steder hvor du ikke får inn Radio 316 på DAB-radioen din, så kan du altså laste ned appen vår I App Store eller andre plattformer hvor du laster ned appen til din telefon. Da kan du høre på oss hvor som helst og når som helst, så lenge du har dekning på telefonen eller internett tilgang. Vi altså på sommerturné. Vi på Skjærgårds Music Mission Festival, og her det mye musikk, det det også på Radio 16, så det en god kombinasjon. Nå skal vi få høre enda mer musikk, og dette Keith Green og Jason Upton som synger Oh Lord.
tur I juli vi på veien når vi skal besøke 7 forskjellige stemmer totalt. Det blir live fra hver dag mellom 9 og 12. Husk, hør på sommerturnéen vår på Radio 360 som. Steg over hele landet I andre kvartal, det viser regionsrapportene fra Eiendom Norge. Prisene på boliger I Kragerø I Telemark og enkelte bydeler I Oslo steg mest. Prisene steg allermest I Kragerø med 15,4% I andre kvartal. Stadig flere barn med innvandrerbakgrunn må ha hjelp fra barnevernet. 28% av dem som fikk hjelp I fjor hadde slik bakgrunn. Det over 15 000 barn, og 4 prosentpoeng flere enn året før, viser tall fra Statistisk sentralbyrå. De fleste innvandrerfamiliene der det settes inn barnevernstiltak har bakgrunn fra Afrika og Asia. Turneringspoker ikke et lotteri, det har tingretten nå konkludert med.
I en dom slås det fast at poker ikke et lotteri og dermed ikke ulovlig etter lotteriloven. President I Norsk Pokerforbund, Sigurd Eskeland, sier til NEA Radio at poker handler om ferdigheter og at dommen en stor seier. 7 av 10 foreldre drikker alkohol mens barna ser på når de på sydenferie. Det viser en undersøkelse Ipsos har gjennomført for alkoholvetorganisasjonen av og til. Psykiater Anne-Kristine Bergheim sier til VG at dette kan bidra til ubehagelige situasjoner for barna. Ifølge undersøkelsen det 200 000 barn som opplever foreldrenes alkoholforbruk som problematisk. Staten bør ikke selge cannabis gjennom statlige butikker som for eksempel Vinmonopolet. Det går fram av en undersøkelse Ipsos har gjort for Dagbladet. 21% av de spurte for ideen om statlig regulert salg av hasj og cannabis. Av de spurte sier 16% at de ikke har noen mening, og 2% svarer vet ikke. Det var nyheten ved Jonas Bording. Dette Radio 316. Skal du til Kristiansand og trenger et sted å overnatte? Hotel Q42 ligger sentralt I sentrum I rolige omgivelser, moderne lokaler og tett på byens mange tilbud. Sjekk q42.no for booking og mer informasjon. God of creation. There at the start, before the beginning of time. With no boyfriends, but under our life. And as you speak, a 100 billion galaxies are born. Vapor of your breath, planets fall. If the stars were made to worship so long. God of your promise, don't speak in vain. Syllable empty your call. For once you have spoken, only true signs follow the sound of your voice. Ooh, as you speak, a 100 billion creatures catch your breath. Evolving in pursuit of what you said. If creation still obeys you so long. If the stars are made to worship so long. Down my heart through all of my failure and pride. On a hill you created, light of the world, abandoned in darkness to die. And as you speak,
Hillsong United som startet denne timen med låten So Will I, en av de låtene som sluppet nå I den senere tiden, altså fra Hillsong United. Klokka den har passert tre. Vi skal I denne timen møte litt flere folk, blant annet så skal vi møte daglig leder av Skjærgårds. Altså vi befinner oss I vår sommerturné på Skjærgårds Music and Mission Festival. Henrik og Terje her denne uka, og vi har hatt en prat med Jarle Storbø. Han daglig leder og har holdt på med dette her I mange år, og det noen ganger du lurer på hva det som får folk til å gjøre det, hva det som driver de til å drive på med et så viktig og stort arbeid år etter år. Han skal du få møte I den neste timen, blant mye annet. Nå det Sanctus Real Confidence. I'm not a warrior. Afraid to lose. I feel unqualified for what you're calling me to. With all of your strength, I got no excuse. Cause broken people are exactly who you use. So give me faith in life, turn your pain in the lion's den. Give me hope in life, Moses in the wilderness. Shepherd boy and made him a king. So I'm gonna trust you and give you everything. I'll be a conqueror, cause you fight for me. I'll be a champion, claiming your victory. So give me faith in life, Daniel in the lion's den. Give me hope in life, Moses. Giant.